Ja, hva har dere tenkt å gjøre med alt det her? Det her? Det vet vi ikke. Det jo ikke noe skikkelig system for det her. Ja, eller, ja. Se på all den flotte kartongen her, da. Den burde bli noe nytt, ikke sant? Og løsningen, sånn som jeg ser det, det tatt opp her. Det at det næringslivet spøtter litt penger inn i et system som gjør at folk kan levere tilbake emballasjen inn i et kretsløp. Kretsløp, ja. Kretsløp, ja. Starten. Ja. Ha det.